Side 61 i kompaniet, og så regner vi det eksempelet som står på side 61. Eksempel side 61 i kompaniet, som sier at 2x minus 5 delt på x minus 1 er større enn 1. Og vi skal løse det der. Hva det betyr å løse? Hva det vi skal finne? Hva det vi skal ha to strek under svaret av til slutt? Skal vi ta, det skal ta og gjøre. Nå skal jeg kladde litt på siden der, som ikke står i kompaniet, så det, dere trenger ikke skrive ned det her. I hvert fall se på det først her nå, så eventuelt skrive ned etterpå. For vi skal nå løse ligninga, se hvordan det hadde vært, og så løse ulikheten etterpå for å se forskjell. Skal vi se. Likhet. Det er 2x minus 5 delt på x minus 1 er lik 1. Sant? Det er likhetsversjonen av det her. Og dette her er ulikhetsversjonen. Det er akkurat det samme, bare at her er det ulikhet, og der er likhet. Skal vi løse begge to og se forskjell? Hva gjør jeg nå for å løse denne her? Hva jeg skal finne her? Hva jeg skal to strek under svaret av til slutt? Ja, for hvilke eller hvilken verdier av x er det likhet? Ok, da prøver vi da. Hva skal vi gjøre nå? Hvordan skal vi starte? Vi skal finne x, og da må vi finne x alene. Isolere x for seg selv. Hva gjør vi? Gange med x minus 1 på begge sider, for jeg har lov, hvis jeg ganger her med x minus 1 på venstre sida, hva må jeg gjøre da på høyre? Gange med det samme. Ja, hvorfor var det så lurt å gange med det da? Fordi at siden det ganger der, så kan du stryke den mot den. Og det er jo bra, for da slapp vi jo brøkken. Vi fikk jo vekk brøkken her nå. Det var jo supert. For brøkken er vi ikke så glad i, så det må vi få bort. Så det var kjempelurt det du sa å gange med minus 1 på begge sider. For da fikk vi vekk brøkken, og det vi står igjen med da er 2x minus 5. Er lik 1 gange det her nå. Hva blir 1 gange whatever? Det blir ikke 1 gange whatever, det blir whatever, det som står her. Altså x minus 1. For å gange med 1 betyr jo ingenting. Altså, den gangen den, 1 gange x blir x, og 1 gange 1 er 1. Hva gjør vi nå? Samle x-ene, ja, på en av siden. Hvordan sider foreslår du? Høyre eller venstre? Venstre, for eksempel. Det behøver det ikke være, men det er det mest vanlige. Så det betyr at vi flytter en karen nær over på andre siden. Og hva gjør vi med femmeren? Flytter den dit. Da får vi 2x, og så flytter vi den over minus x, er lik. Og så flytter vi femmeren over. Da får vi 5, og så minus 1 må vi ikke glemme. Hva er 2x minus 1x? Det er x. Og hva er 5 minus 1? 4. Det betyr at den verdien av x som gjør at vi har likhet her, så må x være 4. Så det her, akkurat sa tre linjene her, fire linjene her, kan dere skvise inn et eller annet, se på side 61, eller kanskje 60 hvis dere får plass der. Jeg vet ikke om dere har skrevet noe her fra før. Bare slik at dere ser liksom hvordan businessen er i forbindelse med likhet. X lik 4. Ok. Nå gjør vi det samme en gang til. Vi gjør akkurat samme businessen. Så går vi hit. Ok. Hva skal vi gjøre nå for å løse den ulikheten her? Hva foreslår dere? Se litt på hva vi har gjort der borte. Hva foreslår dere? Steg 1. Gange med
Gange med 1? Ja, men det er ikke vits å gange med 1 da. Nei, 1 er ikke vits å gange med. Men hva foreslår dere? Sånn gjorde vi det der. Men her er det ulikhet, så hva gjør vi her? Ja, men skal vi ikke følge samme... Hun sier at okay, vi skal flytte en eneren på venstre siden, foreslår du. Ja, ok, men hvorfor skal vi gjøre det? Hvorfor følger vi ikke samme prosedyrer som her da? Så kan vi gange med x minus 1 på begge sider. Kan vi ikke gjøre det der, da? Hvorfor kan vi ikke gange med x minus 1 på begge sider? Kan vi ikke gjøre det da? Vi gjorde noe det der. Det er jo bare at det er en ulikhet. Kan vi ikke gange til å få vekk den brøkken, for brøkken er vi ikke glad i. Så tar vi bare og gange med x minus 1 der, og hvis vi gjør det, så ganger vi med x minus 1 der. Er ikke det greit da? Vi gjorde noe det der borte. Skal vi gjøre det samme her, eller? Eller? Skal vi gange med x minus 1 der, da stryker vi den, og så får vi gange her x minus 1. X'en er jo ukjent. Og vi vet ikke hva x'en er, helt rett som du sier. Så vi vet ikke om x minus 1 er positivt eller negativt. Vi vet ikke om denne. Vi vet ikke om denne er positiv eller negativ. Så vi vet ikke om vi skal snu ulikhetstegnet eller ikke. For hvis vi hadde ganget med x minus 1 der og x minus 1 der, så vet vi ikke om dette er positivt eller negativt, så vi vet ikke om vi skal snu denne. Disk forskjell mellom likhet og ulikhet. En dramatisk forskjell mellom likhet og ulikhet. Vi kan ikke gjøre den businessen der som vi har gjort før. For vi vet ikke om x'en er positiv eller negativt. Det kan vi ikke vite. For her har vi ikke løst ulikheten, så vi vet ikke på dette tidspunktet om x'en er positiv eller negativ, så vi kan ikke gange med x. Vi kan bare gange med tallet som vi faktisk kjenner. 7 kunne vi ha ganget med. For det vet vi er positivt. Men det er ingen vits å gjøre her. En dramatisk forskjell. Det gikk ikke. Ok. Det vi da gjør, det er å bare ta alt sammen, akkurat sånn som du sier. Vi tar den på andre siden der, slik at vi får noe større enn 0, og så tar vi den fortegnsdiskusjonen som vi hadde i forrige time. Diskuterer når det er positiv, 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 negativ. Er det mix, så er det negativt. Og negativ, negativ er positivt. Den greia der, den diskusjonen tar vi. Men da må vi omformulere den her, slik at den her er et eller annet større enn 0. Ikke større enn 1, for det er så mye vanskeligere. Så da flytter vi den eneren på andre siden. X minus 5 delt på x minus 1 minus 1 er større enn 0. Da har vi fått den på større enn 0-form. Så vi vil alltid ha noe, et eller annet lureri større enn 0 her nå. Og da bare flytter vi alt som står på andre siden, på den siden, over på andre. For, se her, du kan alltid gjøre en sånn ting. Om du har venstre side er større enn høyre. Ja, hvis jeg flytter den over på andre siden, da får vi venstre side minus høyre side er større enn... Hva skal stå her? 0, ja. Så går alltid an å skrive på den måten der. Det er ikke noe problem. Det er bare å flytte høyre side over på andre siden, og så er vi der. Større enn 0. Det er ikke noe problem. Ja, men det gjør vi, ja. Flytter eneren over.
Bra. Ja, men da setter jeg opp fortegnskjema. For da har vi fått det på større enn nullform. Da setter jeg opp fortegnskjema. Ja, men hva var det vi hadde i forrige, time? I forrige time så hadde vi A delt på B større enn 0. Det var det som var diskusjonen vår. Har på formen A delt på B. Vi hadde ikke på formen A delt på B minus 1 større enn 0. Det hadde vi ikke. Det var ikke på den formen vi diskuterte. Det var sånn. Så vi må få bort den minus 1. Eller sagt på en annen måte, vi må integrere den minus 1-eren dit nå. Er dere som vet hva tegnet her betyr? Uendelig. Det finnes uendelig mange enere i verden. 1 er det samme som 7 delt på 7. 1 er det samme som 3,2 delt på 3,2. Og 1 er det samme som x minus 1, x minus 1. Med andre ord, x er samme som noe delt på noe, bare dette noe oppe og nede er det samme. Ok, hvis noe er negativt da, gjelder det da? For eksempel hvis det er minus 13 delt på minus 13, er det 1? Ja, så noe delt på noe gjelder også når dette her, dersom det skulle være negativt, om x'en er negativ, så går det her bra fortsatt. Er dere som husker en regneregel der, og en fellesnevn her? Når C-en i kjelleren er den samme, så kan vi sette den på en stor brøkstrekk. Nå ønsker jeg å finne fellesnevner her, for å få det på den formen her. Jeg vil ha vekk den eneren her, for det er mye vi greier ikke å diskutere det her med et fortegnskjema, annet enn det er på deleform eller gangeform. Når det er pluss og minus der nå, så ødelegger det businessen. Vi greier ikke å ha fortegnskjema for en sånn uttrykk som dette her. Det er bare når det er ganging og deling. Men her er det mer enn bare ganging og deling, for dette er minus et lureri, og det vil vi ikke ha. Jo, men da kan vi heller prøve å bake inn den ene der inn dit nå. Det er prosedyra. Det er ideen. Og derfor så setter vi det her på fellesnevner, for da ser vi det, at vi kan sette en stor brekkstrek, og så x minus 1. Som er da større enn 0. Fordi at det er den samme kjelleren begge her. Felles nevner, felles kjeller. Felles nevner.
Og så er det bare den og den, ikke sant? A og B og A og B. De oppdager nå, bare summerer dem. Da får vi 2x minus 5. Oppsatt. Minus x minus 1. Vi har glemt en parentes, ja, for der står det minus rundt hele det uttrykket der. Og da må jeg ha med den. Ja, man trenger ikke parentes her da. Hvorfor trenger jeg parentes her og ikke her? Er ikke det rart da? Fordi den flyttet over? Nei, det er ikke fordi den flyttet over. Det er ikke derfor jeg slipper å ha parentes der. Så hvorfor slipper parentes der? Men her må jeg ha det. Ja, det er fordi at minusen der står foran hele brøkstreken. Da betyr det at hele den gule her skal være minus. Men her, da må jeg også understreke det her nå, siden jeg har nå liksom flyttet minusen opp dit nå på en måte, for det kan du gjøre. For den minusen der er i samme etasje, eller du kan flytte den i etasjen over, det kan du gjøre. Men da er altså hele x minus 1, hvis vi velger å flytte minusen opp dit. Da er det hele x minus 1 som skal være minus, og det må vi understreke spesifikt her, siden minusen nå har kommet oppå dit. Siden minusen står foran der, så slipper vi det, for når minusen står foran der, så er det hele det gule dyret her som skal være minus. Så når minusen står foran, så er det det betyr at hele dyret skal være minus. Men hvis vi tar minusen opp og hit, så må vi understreke over helt spesifikt at det hele det dyret der som skal være minus. Og da kan vi løse opp parentesen på en vanlig måte. Skriver bare x minus 1, for den kan vi ikke gjøre noe med. Og så blir det 2x minus 5 minus x og pluss eller minus 1. Pluss 1, ja. Det er større enn 0. Og da samler vi familiemedlemmer. Da er vi tilbake til familiemedlemmer, sånn som vi har lært om i vanlige ligninger. En familie er familie, uansett om det er ulikhet eller likhet. 2x minus x er 5 minus 5 pluss 1 delt på 5, som er på formen et eller annet lureri delt på noe annet lureri større enn 0. Vi skal ut det her, da var det ikke så bra. Ok, nå kan vi sette over et fortegnskjema. Og da ser vi, vi setter over et fortegnskjema sånn. Fortegnskjema.
Og da setter vi opp en der og en der. Og hvor mange sånne streker skal vi ha da? Tre streker. Ok, hvorfor vil du ha en tredje? Jo, ok. Og hvor mange sånne vertikale streker mener du vil ha? Da bare to, ja. Og hva skal stå her? 2x. Skal det stå 4 der eller der? Der skal det stå 4, ja. Og der da? 1, ja. Ja, det er rett. Det er helt rett. Hvorfor skal det stå 1 og 4, da? For vi ser jo med stirremetoden at nullpunktene til A, altså det her er vår A, ikke sant? Store A. Her er på en måte vår store A, right? Og det her er vår store B. Men la oss se på A'en først. Nå er kun A som tell. Det er det som er fordelen med et fortegningsskjema, at vi greier ikke å se på hele A og B samtidig, for det er komplisert. Så da gjør vi det livet enklere for oss selv, og ser kun på A'en, og later det som at det er bare A som eksisterer i verden. Når er A'en null? Det greier vi å se på strakene. For hvilken verdi av x er x minus 4 0? Det er 4, ja. Hvis x'en er større enn 4, for eksempel hvis x'en er 5, hva er a'en da, positiv eller negativ? Positiv, ja. Så det betyr at hvis vi er her, så er a'en hva som er noe? Positiv. Hvis du er akkurat på 4 da, da er 0. Satt jeg en ring der som en O eller 0. Ok. Og så hvis den er nede for 4'en da, for eksempel 2. Hva blir den her da hvis vi setter inn for x lik 2? For her er det x'en bortover da. Går bortover sånn. Ja, jeg setter kanskje sånn, hvis jeg ikke bruker vektor. Så hvis du er her, hva blir a'en da? Altså, vi setter x minus 4 der. Da blir det negativt. Neste. Da er vi ferdig med a'en, og så tar vi b'en, som er x minus 1. Når er x minus... For hvilken verdi av x her nå gjør at denne er lik 0? 1. Skal vi sette en nuller her da? Skal vi sette en nuller her da? Kan ikke dele på null, nei. Så vi vil heller sette et sånt kryss i at 1 går ikke. Det er ikke lov. For da, hvis det er 1 her, så blir det 1 minus 1 som er 0. Og deler vi på 0, og det er ikke lov. Ok, så hvis vi er heretter, og her, det kan for eksempel være 3 er vel her, ikke sant? Så hvis x'en er 3, 3 minus 1 er 2 som er positiv, så da blir den positiv her. Også på andre veien så blir den negativ. Så hvis vi nå tar a delt på b, som da er lik x minus 4, x minus 1, så er negativ og negativ, det gir negativ og positiv gir positiv delt på positiv. Og den skal være positiv. Der er løsning. Løsning. Så, hvis x'en er fra 1 og nedover, så er løsning. Hvordan de skal
Gapet så skal det stå den veien eller andre? Den eller andre? Andre. Så det x mindre enn. Vi bruker å lese det sånn, ja. Her min huskeregel. Mindre. Større. Altså der gapet er mot det størst, og den her liten på en måte, da det mindre. Det min huskeregel. Eller, det her også løsning, det fra 4 oppover. 4, og sånn. Hvis vi skal illustrere dette her med en tallinje, så blir det 0, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 2, så blir det sånn. Fra 4 og oppover, det ser vi her, fra 4 og oppover, er løsning, og fra 1 og nedover, er løsning. Ja. Det er et veldig godt spørsmål. Hvordan har vi løst det her hvis tallet har vært 3 der, i stedet for 1, er det som spørsmålet? Ja. Så hvis det var 3 der, så har det vært 3 der. Og da har det vært et 3-tall der. Og så har det vært et 3-tall der. Og da har det vært minus 3x pluss 3. Så da har det vært et 3-tall her over hele fjøla. Så det er et godt spørsmål. Da har du byttet ut den eneren der med 3. Og det vi kan si da, det er da at når du satt inn den eneren, 1 er lik x minus 1, x minus 1, så er jo 3 det samme som 3 ganger x minus 1, x minus 1. For da setter du inn en sånn en da. Altså du har bare 3-tall foran. Så du gjør det på nøyaktig samme måte, bare at du har det da, i stedet for 1 her, så har du 3. Og da får du litt annerledes regning, men prinsippet er helt likt. Ja, du vil ha større enn eller lik her? Svaret på det er nei. Og grunnen til det, at den her skal være ekte større enn 1. Hvis det har stått sånn der, større enn eller lik, da har det vært rett, sånn som du sier. Men fordi at oppgaven går ut på å finne det vi sier ekte større enn, det betyr at du kan være så nære enn du vil, men du kan ikke være faktisk enn. En er ikke med. En er akkurat ikke med. Fordi vi har ikke større enn eller likhet. Så siden vi har det ulikhetstegnet her, så må vi ha samme ulikhetstegn her også. Bra spørsmål. Men la oss ta en virkelighetssjekk nå. Sånn løser vi en ligning når vi har like. 1, 2, 3 linjer. 4 kanskje. X lik 4. 3 linjer. Fryktelig mye spektakel å løse ulikheter. Fryktelig mye spektakel. Det er to forskjellige businesser. Så den lille irriterende forskjellen som er mellom likheter og ulikheter, den eneste forskjellen, nemlig at hvis du har noe negativt, så må du snu fortegnet, har dramatiske konsekvenser.
den lille detaljen om at om du ganger med et negativt tall i ulike sammenheng, så må du snu ulikheten, så utløser det hele det ekstraarbeidet her med fortegnsskjema og hele greia. Mens her slipper vi råbillig unna. Det forskjellen på en ligning og en ulikhet. Dessverre. Ulikheter fryktelig mye vanskeligere. Men la oss se på en ting til. Se på den ligningen der. Hvilken type ligning dette? Det en eksponensialfunksjon? Det en logaritme? Det en kvadratisk funksjon? Eller det en lineær funksjon, eller hva det? Lineær funksjon, altså førstegradsligning. Det førstegradsligning. Hvorfor det førstegradsligning, dette her? Det ikke en førstegradsligning fordi at det en ukjent, men det en ukjent, det riktig, men det ikke det som grunnen til at det førstegradsligning. Den største eksponenten en, det helt rett. Så fordi at den største eksponenten oppe i toppetasjen der en, og samme her, maksen der en, så det en førstegradsligning. Det grunnen til at det en førstegradsligning, og vi gidder ikke å skrive det med det. Så det helt rett, det en førstegradsligning. Og så spør jeg spørsmålet som du svarte på. Hvor mange ukjente har vi? En, akkurat sånn som du sier. Førstegradsligning og en ukjent. Hvor mange løsninger kan en førstegradsligning maksimalt ha? En ukjent. Førstegradsligning, kan vi løse den da? Ja, det kan vi, og vi har jo løst den, og det en løsning bare. Førstegradsligning har en løsning. En løsning. Så når vi har den ligningen her med likhet, så har vi en stykk løsning. Ok. Så går vi på nøyaktig samme greia, men med ulikhet i stedet for. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor mange løsninger har vi her? Null løsninger. En løsning. En løsning. To løsninger. 3, 2728, eller uendelig? Uendelig, ja. En stykk løsning. Uff. Dere klar over hvor mye trøbbel og ekstraarbeid og mye annet rart den ulikheten her utløser sammenlignet med den uskyldige karen her? Kjempe mye ekstraarbeid, og i tillegg til det så har vi uendelig mange løsninger. Altså her har vi bare ei. Og så løsningen til denne her jo bare akkurat fireren her. Og den ikke en del av løsningsmengden her engang. For vi har ikke med fire her nå. Fireren akkurat ikke med. Og to ikke lov engang. Så det enorme forskjeller på om vi har likhet eller ulikhet. Neste time så tar vi og regner øving og gjør oppgaver. Da kan vi gjøre oppgavene som for eksempel, vi kan gjøre dem dere ikke har gjort før, men vi kan gjerne også prøve oss på 409. Men hvis dere ikke er ferdige med de andre, så kan vi gjøre dem også, eller om du har lyst til å hoppe over de andre og gå rett på den her, og 409 og så videre, det bestemmer dere selv. Men det vi gjør nå i neste time, og så tar vi oss pause.